Ja, først må jeg få rette opp i det som må være en misforståelse, eller i alle fall en meget spesiell påstand fra Trygve Slagsvold Vedum, at Høyre ikke skulle være interessert i å følge folkeretten når det gjelder hvilke operasjoner vi støtter og ikke. Det er en påstand som etter min oppfatning faller på sin egen urimelighet, og som jeg regner med at de fleste i salen her og utenfor forstår at selvfølgelig ikke medfører riktighet. Så representanten Bård Vegar Solhjell var inne på at vi skal ha mer av også de FN-ledede operasjonene med norsk deltakelse. Spørsmålet er jo hvilke konsekvenser representanten trekker av det. Og jeg synes egentlig svaret ble meget godt presentert av siste taler, representanten Svein Roald Hansen, hvor han sier at vi kan ikke fortsette å slanke Forsvaret samtidig som vi har forventninger om at vi skal bidra mer direkte i FN-ledede operasjoner. Det er et meget godt uttrykk, og jeg skulle gjerne se at det også ble reflektert i regjeringens politikk. Så til representanten Morten Høglund. Jeg synes han er inne på et meget interessant poeng når han sier at mange av de mandatene vi i dag har, kan være modne for en revurdering. Skal FN fortsette å stå de stedene man har valgt å ha operasjoner? Og det er selvfølgelig også noe som har å gjøre med om man lykkes i å skape den varige freden og stabiliteten også etter man trekker seg ut. En ting er å klare å opprettholde den mens man er der, en annen ting er om det er skapt grunnlag for å fortsette den etter man kommer ut. Så en siste ting som også går til representanten Trygve Slagsvold Vedum. Han mener at Høyre skulle være lite opptatt av utfordringene med det humanitære rom. Vel, det er det ikke bare Høyre som er. Jeg siterte fra et panel som diskuterte dette da Forsvarsdepartementet arrangerte en konferanse. Og de var altså opptatt av det jeg da siterte, at rollen og nærværet til humanitære aktører er ikke nødvendigvis nøytral eller upartisk når de skal implementere det panelet da kaller vestlige verdier, og de bruker selv som eksempel jenteskoler i Afghanistan. Konklusjonen fra panelet er som følger: at FN må få prioriteringene sine på plass for at vi skal lykkes med disse operasjonene. Og det er altså mulig å lese seg til på Utenriksdepartementets sider for representanten Slagsvold Vedum at FNs såkalt integrerte multidimensjonale operasjoner representerer en unik tilnærming der FN samordner militær, humanitær og utviklingsrettet innsats. Det er helt riktig, og det understreker utenriksministeren i et innlegg han holdt på denne konferansen jeg refererte til i 2007. Han sier at balansen mellom å opprettholde et humanitært rom i en konfliktsituasjon med behovet for sikkerhet, det er et helt nødvendig behov for koordinasjon, og det må vi og kan vi lykkes med.